I årbok for Nord-Troms 1994 fant jeg en kopi av et håndskrevet dikt. Det var fra fangene på Veidal fangeleir i Kvænangen i Troms. De skrev i 1942 et takkedikt til de mange norske sivile arbeiderne som hadde hjulpet dem gjennom fangetilværelsen. Takk. Vi hører uheldigvis sammen med dem som i det tyske gefangenenlaget frarøvet frihet og rettferd og hjem, tilbringer lange og tråkige dager. Vi synger nok enda og vitser som før. Du hører vår latter og ser våre smil. Det meste kan hende er galgenhumør, som gjemmer for lengsel og trengsel og tvil. Vi hilser god morgen når vi trasker forbi, en skare med numre, den langsomme takten. Og ofte misunner vi deg som er fri, og slipper ha nummer og drakten og vakten. Det hender vel ofte vi klager vår nød. Det ser ut som nød kan et menneske forandre. For hvem av oss drømte å tigge om brød, av dere som ikke har mer enn oss andre? En dyptfølt og hjertelig takk da ifra oss, til dere sanne og nordnorske venner, for tønner med sild og for brød dere ga oss, og for de hjelpende, givende hender, for nikk og for smil dere møtte oss med, for vennlighet mot den ulykkelige fangen. Alt dette skal huskes når en gang i fred vår flaggduk igjen vaier fritt ifra stangen. Gefangenenlager, Veidal, 25.9.1942.